Han kommer til å starte den snart igjen. Og kommer inn for en kortbanelanding. Og som dere ser der han kommer inn, så må du ha en rimelig kort bane på landinga. Og så hvis dere legger merke til den korte distansen han bruker til å stoppe. Han tar jo tegninger på Det er ikke sånn at greier seg uten grunnetegn i det hele tatt.